Jeg har malt egentlig hele livet, vært kreativ hele livet, og det er en veldig drivkraft, det er en skaperglede I meg å male. Det er da jeg lever mest intenst. For 2 år siden så ble jeg ganske syk. Fikk beskjed om å slutte å jobbe for en stund. Jeg kunne ikke trene, jeg kunne ikke vaske hus, jeg kunne ikke strikke. Og begynte å ta frem malesakene igjen. Begynte I kjellerstuen, måtte ha mer lys, og har nå atelier I stuen hjemme. Det min 4. utstilling på 2 år. Det nervepirrende. Det utrolig spennende. Litt skummelt, det veldig sårbart, fordi du viser veldig mye av deg selv. Jeg en kunstner, jeg har en kunstnersjel på godt og vondt. Det to veldig forskjellige stiler på utstillingen. Det viser egentlig bare en utvikling gjennom de 2 siste årene. Og så det viktig å få tilbakemelding på hva liker folk, hva snakker til dem. Det viktig å male sånn jeg føler for, men også veldig lydhør. Hva liker publikum, hva snakker til publikum. For her det noe for enhver.